Ja, Finnhågen Krog. I dag er det 3 mil med skibytte. Det er vel en av distansene du kan få gå i VM hvis du er bra i dag? Ja, jeg er mest for å få en økt i dag. Jeg har vært så dårlig form, så jeg må finne litt tilbake til meg selv og trenger en del skirin. Så jeg skal bare kjøre igjennom og ja, finne tilbake til god form, rett og slett. Så du har ingen medaljer i tankene i dag? Nei, i dag er det bare å gå på ski og få presse seg litt, som er på en måte målet. Så jeg har ikke noe resultatmål i dag. Så hva har du tenkt om VM da? Nei, det er jo ikke så veldig lenge igjen, så det viktigste er jo å finne formen. Og det gjør jeg ved å gå litt skirin. Har du fått noen signaler om at du allerede sikrer noen distanser i VM? Nei, det ser dårlig ut.